Nei, men hallo. Peace out. Rock on. Direkte inne fra løvehull. Sitter jeg her og mimrer i. Koser meg med å redigere episoden som ble spilt inn for et par dager siden. Gjest hadde jeg og alt mulig. Så sitter jeg og ser gjennom tingene som inspirerte underveis når vi laget episoden. Så jeg tenkte jeg skulle vise deg litt av de tingene og snakke litt om. Jeg kan jo først fortelle. Sitter her med musikerkort på meg, rett og slett. Ride This Train 01. Stilig. Da spilte jeg i rockeband, og da spilte vi på Garage på dette Ride This Train. Da spilte jeg med et band sitt springgjester. Her kan vi se det. Her er hele programmet. 3 dager til ende. Fortsatt til og med lørdag. Og her, masse programmer fra Garage fra 99, oktober 99. Her spilte jeg noe greier. Det var i 2001. Spilte med Lano Places. Da var jeg vikar for de. Og så var det garasjelogoen, ja. Og vi hadde flyers når vi skulle spille. Og det var Stinn Brakke med bilder her. Og ja, og så hadde jeg jo, må ikke glemme gjesten. Nå, jeg ser ingenting gjennom disse solbrillene, så jeg våger meg å ta de av. Så tar jeg på disse her voksenbrillene istedenfor, sånn at jeg kan bla litt i dette her og se. Skal vi se, her har vi singel fra The Mighty Motor Pebbles, som gjesten, kanskje jeg skal si hva gjesten heter. Legendariske Frank Pedersen, bartender fra, var med og når Garage startet, han var med, til og med å bygge baren han sto bak etter hvert. 10 år sto han der. Står det respekt av. Se her, hva mye som skjedde på Garage. Herlighet for noen minner. Og vi mimret, og vi mimret. Og her har vi rock og sprell mellom 7 fjell. Her står det om Garage. Bordeaux har skrevet blant annet i denne boken. Store ting. Jeg må forresten si her, tror ikke du fikk gave av Frank da, når han kom? K for Creedence, kongebandet som han spiller i. Han spiller i flere band, han spiller i K for Creedence. Og de skal forresten spille 19. oktober. Skal de spille på statsråden? Og Graham Per Person, som han også spiller i, skal spille 28. september. Så han ligger ikke på latsiden. Og her er sånn kassett. Snakk om nostalgi da. Ja, hva mer skulle jeg si? Jo, denne her minneboken her. Svær minnebok. Kan bla litt i den også. Heftige greier. Du, husker du Garage? Har du lyst til å høre mer om Garage hvis du ikke husker det? Frank og meg, vi delte en sånn her hjemmelaget. Han hadde med, fikk mye gaver av han. Onslow Brown Ale. Fantastisk. Den delte vi, og så snakket vi ut om årene på Garage. Og alle de gode minnene, og alle de fine tingene, og alle de fine folkene. Og det ble rett og slett veldig, veldig trivelig. Veldig eksklusiv musikk blir det i episoden, som svært få har hørt før, blant annet. Så her er mye å glede seg til. Fredag kommer han. Det er altså 2 dager til, rundt regnet, 1,5. Ja. Uansett. Håper du liker han. Jeg likte han. Vi koste oss. Shout out. Vi høres.